Hei alle sammen, og hjertelig velkommen til et Learn Deep Dive-webinar. De neste 12 måneder har vi egentlig tenkt å ha en sånn hver måned. Vi har så utrolig mye spennende innhold i biblioteket vårt og i State of Norwegian Tech 2022-boken vår, at vi tenkte at nå må vi gå litt mer i dybde. Et tema per måned. Vi har egentlig 38 tema i State of Norwegian Tech, så det blir vanskelig å prioritere, men det vi gjør her som team er å velge de temaene som vi har både mest innhold i, og som det har vært mest interesse for blant dere som da lærer fra disse gode samtaler. Heltech er definitivt både et av våre aller, aller største temaer, og et av mest relevante temaer i Norge og verden akkurat nå. Jeg skal bare si noe om alle disse her andre temaer. Jeg sa vi hadde 38 tema, vi er egentlig 50 etter hvert. Det er i fire hovedkategorier. Noen er i et sektortema, og så dette her er teknologi for helsesektoren, for eksempel. Noen er rene teknologitema, sånn som kunstig intelligens eller Internet of Things, eller smarte nettverk, eller blockchain. Noen er temaer som har med teknologi og samfunn å gjøre, sånn som digitale skoler, eller etikk og algoritmer, eller fremtidens politikk som er datasmart. Og det siste, det er et sett med temaer innenfor business. Altså hvis man hadde kjørt MBA slik verden virkelig trenger det nå, så hadde man hatt temaer som lean, DevOps, design thinking, eksponensielle forretningsmodeller, plattformøkonomi, og dette her er noen av våre business-temaer. Altså, nå går vi inn i et tema innenfor disse sektortemaene, og der har vi valgt, som sagt, teknologi for helsesektoren. Vi definerer for vårt bruk helsetech, all type både teknologier, men også systemer som man bruker for å effektivisere og for så vidt også introdusere nye modeller i helsesektoren. Det er noen som skiller veldig mellom teknologien som sykehusene bruker, eller velferdsteknologi, eller pasientrelatert administrativ teknologi. Vi sier at alt som brukes i helsesektor putter vi i HealthTech. Dette er et veldig viktig og spennende tema, som jeg nevnte også for Norge, men for verden som helhet. Nå har vi i pandemien sett at selv om vi hadde klart å utdanne de 20 000 sykepleiere som vi kommer til å savne i løpet av under 15 år, så hadde det ikke vært nok. Fordi vi lever lengre og lengre, og vi finner opp stadig nye måter å håndtere helsa på. Så etterspørselen kommer til å vokse seg i himmelen, og når vi har et felles velferdssystem rundt helse, så er det utrolig viktig at vi forstår at sykepleierne håndterer ikke fremtiden for oss gjennom bare varme hender, men gjennom ekstremt sterke og smarte hender. Dette her er utrolig viktig å spre i befolkningen, fordi vi kommer til å ha mye større ansvar for egen helse fremover. Vi kommer til å håndtere mye mer av det hjemme der vi bor, og det kommer til å være mye mer distribuert modell på helse også, nettopp for at dette her skal skalere i takt med demografiutvikling. Det er egentlig utrolig interessant å se hvor mange som vil snakke om helse. Vi har 88 samtaler om nye innovative helseprosjekter i Norge på norsk, og 2 på engelsk. Vi har mesteparten av disse her med kvinner, og det er en del fra store organisasjoner som sykehus, men det er også ganske mange med mye mindre organisasjoner som gründerselskaper, eller med folk i offentlig sektor som administrerer dette her på et eller annet vis. Vi har veldig gode eksempler fra hele landet, og våre 2 største serier om helseteknologi,
Og dette her innhold som burde inngå egentlig I all sykepleierutdanning I hele landet, fordi dette konkrete innovasjoner som forklarer hvordan Norge egentlig tenker på muligheter som unike for oss og utfordringer som unike for oss, gitt vår helse og vår teknologi. Vi hadde en serie med NSF, Norsk Sykepleierforbund, for cirka et år siden. Og omtrent samtidig så lagde vi en serie til med en fagskole innenfor helsefag som heter MedLearn. MedLearn skulle lage et digitalt kurs for hjelpepleiere, helsefagarbeidere, om velferdsteknologi. Og der snakket vi med 24 personer som enten anvender velferdsteknologi I sine jobber, for eksempel leger eller fysioterapeuter ved Sunnaas sykehus, eller som administrerer disse tjenestene I kommunen, eller som helsefagarbeidere, pasienter eller pårørende. Utrolig spennende helhetlig perspektiv på hva det velferd egentlig kan og bør gjøre for oss I fremtiden. Det andre som jeg nevnte, det Norsk Sykepleierforbund-serie. Der snakket vi med rundt 22 personer. Halvparten omtrent sykepleiere, og resten leger, forskere, kommunale ledere og pasienter I et par tilfeller. Også noen gründere. Og de har snakket om hva vi burde ha lært fra korona, relatert til måten vi organiserer helse, og dette endte opp som utrolig spennende samtaler om innovasjon I helse. Hvis jeg skal oppsummere I fire punkter, det viktigste jeg som en teknolog har lært av å høre på disse utrolig gode samtaler fra våre norske praktiserende innovatører I helse, så det at hverken sykepleiere, helsefagarbeidere, eller leger, forskere eller administratorer konservative når det gjelder teknologi. De skjønner alle sammen at man nødt til å være en teknologioptimist, skal man klare å skalere opp tjenester til det som samfunnet og demografien krever. Men det ingen steder å gå og lære alt det nye som kommer I rekordfart mot oss. Så det trengs ny måte å organisere utdanning for alle innenfor helsesektoren på. Vi vet at det finnes et utvalg som jobber med dette her, og håper at de kommer opp med ting som fleksible og tilgjengelige for alle. Et av de største overraskelsene for meg var å snakke med en dyktig helsefagarbeider, som fortalt at hun har spurt kommunen sin om å sende henne på et tilsvarende kurs, men det var for et produkt da. Men kurset kostet 900 kroner, og det var ikke budsjetter for det. Så hvordan sorterer vi fremtidens utvikling og utdanning av alle de som skal benytte seg av den utviklingen kjempetema? Tema nummer to dreier seg om at det disse folka som bør innovere. Ikke bare teknologer som meg, ikke bare politikere som sitter på budsjetter, det de som utøver helsefaget som bør egentlig fortelle oss hvilke innovasjoner som haster mest og hvordan de skal funke. De vil veldig gjerne være med å innovere, men det finnes alt for få muligheter og kanaler til det. Læring nummer tre at kommunene lærer ikke I nærheten nok av hverandre. Man finner opp hjulet på nytt. Alt for mange steder, mens det utrolig mange spennende prosjekter I hver eneste kommune, men de flytter ikke over kommunegrensen. Det så vidt de flytter gjennom kommunens egne kanaler. Punkt nummer fire, at det en ekstrem faglig sklidning I alle disse yrker. En sykepleier I dag gjør det som en lege gjorde for 10 år siden, men dette støttes ikke opp av fleksible både utdanningssystemer, men også regulatoriske systemer. Hva gjør vi? Jo, vi må alle sammen lære, og så må vi alle sammen tenke på hvordan vi kan bidra. Teknologer må høre mye mer på helsefagarbeidere, men også pasienter og så videre. Ordentlig god design thinking skal til, og dette noe som gjelder oss alle sammen, ikke bare de som jobber I helse. På denne siden så ser dere logoer til noen av de selskaper som snakket med oss. Dere ser noen kommuner, dere ser noen universiteter, dere ser noen sykehus, men dere ser også ganske mange gründerbedrifter og mellomstore eller større teknologibedrifter som jobber eksepsjonelt hardt for å få til
utrulling av dette her i hele landet som en del av demokratiseringen av tilgangen til helsetjenester i verdens mest likestilte land. I en samtale som vi skal ha etterpå, så har vi invitert to representanter for industrien, en fra Accenture og en fra Sopra Steria, og en representant for fagforeningen Norsk Sykepleierforbund, til å hjelpe oss å tenke videre på det som vi har lært, og det som vi burde ha lært fra disse samtaler. Dere kan gå inn på lorn.tech og lete i med tema Health Tech. Der vil dere se alle disse her over 100 samtaler. 90 kanskje. Og så kan dere også bla i State of Norwegian Tech på den linken som vi gir dere, så går det an å gå rett på kapitlet om helsetech. Det viktigste her er at alle begynner å lære. Vi legger opp læringen ikke som kurs, men som gode samtaler med interessante folk. Vi tror at det er veldig lett å høre på en sånn samtale mens man trener, eller mens man går tur, eller mens man sitter i bil. Og poenget her er å dryppe inspirasjonstanker i hodene på oss alle sammen, uavhengig av fag eller geografi, eller for så vidt av interesse i utgangspunktet for læring. Vi i Learn er ekstremt opptatt av tanken at fremtiden må ikke bli en fest for spesielt interesserte. Hvis ikke vi alle sammen begynner å lære på noen nye, morsomme måter, litt sånn som vi lærer fra YouTube eller fra Netflix for eksempel, så er det en veldig stor fare for at det er bare de med veldig mye utdanning fra før av, som fortsetter å lære fort nok til å kunne virkelig delta aktivt og modig i den fremtiden som kommer mot oss. Og derfor så håper vi at så mange som mulig med interesse for helseteknologi, uansett om dere jobber med det, eller om dere er en leverandør til det, eller om dere bare vet at dere kommer til å være en aktiv bruker, rett og slett ved å være et menneske med egen interesse for helse, så håper vi at dere lytter til disse samtalene og lærer sammen med oss. Takk for nå. Hei og velkommen til Learn-webinar om helseteknologi. Dette er den første i en månedlig serie som vi skal lage, hvor vi tar en dypdykk per måned i våre største temaer. Vi har nå 50 temaer. Noen er innenfor teknologi, noen innenfor samfunn, noen innenfor business og noen innenfor sektorer. Og helseteknologi er faktisk et sektortema. Altså alt som har med helsedigitalisering og fremtid putter vi inn i det vi kaller for helseteknologi. Der er vi over 60-70 samtaler, og med oss i dag har vi tre flotte eksperter til å hjelpe oss å ha en interessant samtale om hva vi burde ha lært fra alle de samtalene, og kanskje hva de håper at vi skal lære litt mer om i fremtiden. Og da skal jeg egentlig be Tine Hunt, Jon Barland og Jo Kranner om å introdusere seg kort. Det vi er veldig nysgjerrige på er en litt sånn personlig introduksjon. Hvis du hadde vært på en middag, hva ville du sagt til personen ved siden av deg? Yes, skal jeg begynne da, siden du sa navnet mitt først? Yes, ok. Tine Hunt, jeg leder en avdeling i Accenture for helse i Trondheim. Og hva jeg ville sagt på en middag, jeg ville vel introdusert meg som en entusiast og en nysgjerrig per. Og så har jeg en tendens til å bli veldig interessert i veldig mye, men en rød tråd i mye av det jeg jobber med, det er helse. Fordi jeg brenner for å få god helse og livskvalitet til flest mulig mennesker. Har du noen eksentriske hobbyer siden vi er på middag? Jeg er veldig glad i vin da. Jeg vet ikke om det er lov å si engang. Men... veldig bra. Takk, Tine. Og du, Jon? Jon Bæran heter jeg. Jeg jobber som innovasjonsdirektør i Sopra Steria. Og
Hvis jeg skulle ha introdusert meg selv på et middagsselskap, så tror jeg rett og slett at det jeg jobber med er å være med på å skape fremtiden. Og det å sikre at fremtiden blir like god for våre barn som den har vært for oss, og gitt de mulighetsbildene som vi har. Og at vi er med på å skape den verden som også inkluderer de som ikke har vært så heldige til nå. Og for å få til det, så trenger vi å ha et bevisst bilde for bruk av teknologi, inkluderende teknologi, som gjør at alle kan få tatt del i den. Og ikke kun en liten heldig del av oss som vant livets lotto i det vi ble født, der vi ble født. Der vil jeg si skål, og så, og så jo. Skal vi se, der. Ja, tusen takk. Jo Kranner heter jeg. Jobber som seniorrådgiver i Norsk Sykepleierforbund. Hvor jeg har jobbet i ja, nå nærmer det seg 12-13 år, altså. Det er lenge. Men det er kjempespennende. Hvis dette var et middagsselskap som jeg skulle introdusere meg selv i, så ville jeg jo først sagt at tusen takk for invitasjonen til dette celebre selskapet. Jeg ville nok også sagt at jeg har blitt identifisert som en skapfilosof av noen jeg kjenner, og det kan nok sikkert på mange måter være riktig. Jeg liker å se på meg selv som forsøksvis nytenkende, og liker å bevege meg utenfor boksen. Av og til ser man at man må inn i boksen, men det er koseligst utenfor, egentlig. Men spennende i hvert fall. Ja, det er veldig spennende. Du går på ekspedisjoner, du jo. Ja. Jeg skal kanskje også si at vi har kjent hverandre i en del år gjennom blant annet Polyteknisk Forening, og jeg har aldri skjønt hvor spennende arbeidsgiver og jobb du har, før jeg begynte å jobbe litt med Norsk Sykepleierforbund. Og det har noe med at jeg har tenkt på sykepleiere som noen som er veldig opptatt av varme hender og omsorg og sånt, men jeg er den harde teknologen, og vi er liksom to forskjellige verden, tenkte jeg. Og så gjorde vi et prosjekt sammen, hvor Learn intervjuet 20 personer i regi av Norsk Sykepleierforbund, hvor tematikken var, hva har jeg lært av korona? Hva det viktigste vi har lært av korona? Og jo, det er to ting nå. Det ene er at vi burde gjøre den serien om igjen, rett og slett fordi jeg ser at vi skulle ha lært mye mer av korona enn det vi trodde. Vi snakket for cirka et år siden, og da trodde vi at dette her er snart over. Og så sitter vi her i januar 2022, og landet er nedstengt på nytt, og jeg tror det er ganske mange spennende sånne resilience lessons, både for helsevesen og for samfunnet vårt, som vi burde ha understreket i hvert fall en gang til. Men det andre jeg har lyst til å si, er fire ting jeg har lært fra den samtalen med sykepleierne. Det var over halvparten av de vi snakket med, de 20 var sykepleiere, resten var leger, politikere, sykehusdirektører, hjelpepleiere, brukere, pasienter, pårørende og så videre. Første ting, det er at, og grunnen til at jeg snakker om dette her, er at for meg har det lært meg noe utrolig viktig om innovasjonsmuligheter og behov i helsesektor, men også hele landet. Lesson number one. Sykepleiere er ikke teknologiredde eller teknologipessimister. De er teknologioptimister, men de har ikke noe sted å gå for å lære seg om de nye verktøy fort nok. Lesson number two. Det er ikke sånn at de har lyst til å bli forsket på som noe hamstre. De vil være med og innovere. De sier at vi vet hvor skoen trykker, vi vet hva både helse og pasienter og sykehusene egentlig trenger, men det finnes ikke nok plattformer for innovasjon hvor vi kan bidra. Lesson number three. Kommunene lærer ikke i nærheten nok av hverandre. Det er, man finner opp hjulet på nytt i hver kommune, og det er fantastiske prosjekter på tvers av hele landet vårt av noen utrolig innovative folk innenfor offentlig sektor og innenfor helsesektor, men kunnskapen flyter ikke.
Lesson number 4, det en ekstrem rolleglidning, hvor en sykepleier I dag en blanding av en lege, elektroingeniør, mekaniker, psykolog og alt mulig annet. Men denne rolleglidningen har vi egentlig ikke støttet godt nok. Og samtidig ser vi på en fremtid hvor det mangler mange tusen, jeg husker ikke tallet lenger, Jon, men jo, kanskje jeg sier det feil, men jeg husker 30 000 hoder som vi mangler inn. Ikke så 2030, eller noe sånt nå? De tallene vi opererer med mellom 28 og 29 000 sykepleierårsverk innen 2035. Det vil være mangelen. I tillegg så vil det også mangle mange tusen, jeg tror det var 18 000 helsefagarbeidere. Så dette er en stor utfordring for tjenestene og for befolkningen generelt, mangelen på personell. Bare for å forenkle litt, så sier jeg 30 000 på litt over 10 år, litt under 15 år. Og det snart, det treffer oss før vi blir ordentlig gamle. Og det dreier seg egentlig om å sikre velferdsstaten vår. Og den eneste måten å fikse dette her på ikke å importere de hodene. Vi kan ikke utdanne nok hoder. Vi må rett og slett sørge for at de hodene vi har blir I de jobbene de har, og enda mer effektive uten å brennes ut. Og samtidig ser vi en virkelighet hvor det utbrenthet som hele samfunnet har egentlig sett I sakte film foran oss. Og da har jeg lyst egentlig å høre dere. Hva kan hjelpe her? Det teknologi? For vi snakker om helseteknologi. Det systemer? Det utdanning? Vi starter med Tine. Og hva det beste av det du har sett nylig innenfor helseteknologi? Og hva det som viktigst å fikse fremover? Hva ville du spilt ut, Tine? Jeg tenker jo litt av det du inne på, at vi har jo teknologien. Vi har verktøyene, men vi mangler litt den infrastrukturen. Og så tror jeg vi kan bli enda flinkere til å sette brukeren, altså for eksempel sykepleieren eller pasienten, I sentrum fra tidlig fase utvikling av tjenester. Det noe jeg har jobbet med I mange år, men jeg ser fortsatt at det glemmes litt, eller at man tar inn brukeren eller pasienten litt for sent I en prosess, sånn at man ikke klarer å optimalisere et system eller en tjeneste, til den som faktisk skal bruke det eller motta tjenestene. Og dette bringer oss litt over til også sånne prosessinnovasjoner som tjenestedesign og så videre. Mm. Vi kommer tilbake til ditt andre punkt mot teknologiske muligheter I data. Men akkurat dette punktet som Tine snakker om, hvordan skal vi være flinkere til å høre på helsepersonell og pasienter og gi dem det de virkelig trenger, Jon, vil du si noe om det? Altså, jeg er helt enig med det som Tine her sier. Og så det sånn at vi har teknologi, vi har metoder, vi har brukere, vi har alt som skal til for å få det til. Men det vi mangler egentlig en god ledelse I Helse-Norge på helse på tvers, som faktisk gjør at kunnskapen flyter fritt, sånn som du nevnte, Silva. Og det som... Og jeg tror at hvis man ikke tar på alvor utfordringene som ledelsen, mangel på helhetlig ledelse gir I den konteksten som vi har I Helse-Norge I dag, så spiller det absolutt ingen rolle om vi har verdens beste teknologi eller verdens mest involverte brukere, fordi at man klarer ikke å skalere det her ut på en fornuftig og god måte. Jeg har veldig lyst til å høre Jon. Jo, men jeg på dette, men før det, jeg har et tilleggsspørsmål til deg, Jon. Tror du at noe av problemet ligger I måten vi måler effektiviteten I helsesektoren I dag? At vi teller antall pasienter og pasientdøgn og penger brukt på pasient og sånt? Du, altså, ja, og så det jo et paradoks at norsk helsevesen får betalt per syk pasient og ikke per frisk pasient. Så du får faktisk betalt for at du syk.
Og så har jeg egentlig lyst til å løfte problemstillingen, kanskje et hakk opp også på det politiske. I Norge i dag så har vi et helsedepartement som har ansvar for spesialisthelsetjenesten, og så har vi et kommunaldepartement som har ansvar for kommunehelsetjenesten. Og det er et unaturlig politisk skapt skille som gjør alt annet enn å sette pasienten i sentrum. Skal vi ta på alvor det å sette pasienten og pasienten sin reise i sentrum, så bør vi også se på hvordan vi organiserer helsevesenet mellom spesialisthelsetjenesten og den kommunale helsetjenesten, som gjør at man får en god flyt, hvor det er faktisk behandlingen i pasienten som er det viktigste, og ikke hvem som behandler pasienten. Så det var mitt lille politiske hjertesukk i dag, Silja. Det er vanskelig med organisering og siloer, ikke sant? Særlig når verden endres. Jo, du brukte et ord som sosiotekniske systemer. Hva tenker du rundt problematikken rundt organiseringen? Ja, så hvis jeg skal følge opp mine samtalepartnere her, så det er veldig mye bra. Jeg har lyst til å si det først. Det er utrolig mye bra i den norske helse- og omsorgstjenesten. Det er mye bra i Norge, for å si det sånn, som går på dette med engasjement. For pasientene, engasjement for å utvikle tjenestene i tråd med det behovet pasienter og befolkningen generelt har. Det skorter litt på, tror jeg, det er, som Jon er utrolig treffende inne på, dette med organisering. Vi har i mange år hatt en stille krig mot New Public Management. Og grunnen til det er rett og slett at beslutninger fattes ikke der kompetansen sitter. Og det er en kjempeutfordring innenfor helsetjenesten. Ledere, du er inne på ledelse, Jon. Ledere på pasientnært nivå, altså det vi kaller førstelinjeledere, de har ikke beslutningsmyndighet over sine egne budsjetter. Det er andre som beslutter hvis de ønsker å gi noen høyere lønn for en god jobb, hvis de ønsker å omorganisere i egen virksomhet, da er det andre som beslutter det. Det andre det som jeg har lyst til å ta opp, det er tillit. Altså tilliten, både vertikalt og horisontalt. Tilliten man har mellom arbeidsgivere og det personellet som faktisk utøver arbeidet. Man har, og da er vi tilbake til dette med styringsregimer igjen, man har et kontrollregime, ikke et tillitsregime. Men det er også tilliten, altså grunnen til at vi sitter her nå, er jo nettopp det å kunne snakke på tvers av sektorer. Altså at vi snakker med teknologer. Vi tror dere teknologer er bare opptatt av teknologi og bli kvitt folk og alt skal bli roboter. Og dere tror at vi er sinnssykt motstandere av fremtidsrettet teknologi. Det å innlede disse samtalene, det tror jeg er en helt sentral faktor for utviklingen av helse- og omsorgstjenesten i fremtiden. Det å faktisk snakke sammen og det å forstå at man egentlig er på samme lag, det tror jeg er en viktig del av dette her. Og da sender jeg ballen til våre to teknologiledere, Tine og Jon, det er sikkert veldig mange myter i dette her også, med liksom hvordan vi skal helst bygge roboter, og dere skal helst måtte vise at de robotene ikke kan gjøre jobben like bra som mennesker. Men sannheten er at fremtiden er hybrid, og det blir aldri bare roboter eller bare mennesker, men det blir mennesker som bruker teknologien for å gjøre jobben sin både lettere og kanskje mer interessant, og gjøre det bare mennesker kan gjøre. Og dette her bringer oss litt tilbake også til endrede roller og endrede jobber.
Og jeg vet ikke, Tine, om du liksom har lyst til å si noe om hvor ser du de største mulighetene, og kanskje det noen unike muligheter for Norge? Mm. Ja, altså, jeg tror absolutt at det unike muligheter for Norge, nettopp fordi det jo inne på, vi har et tillitssamfunn. Vi har tillit til styrende organer, og vi har tillit til helsevesenet. Selv om man kanskje ikke tror det av og til, men det er faktisk sånn i Norge. Og jeg tror at i forhold til endring av arbeid, vi trenger alle de varme hendene vi kan få, men vi trenger for å sørge for at de varme hendene kan fokusere på å faktisk behandle pasienter individuelt, kutte sykehuskøer, sikre sømløsflyt av kritisk info og sånn. Så er vi nødt til å gjøre en god jobb i optimalisering, i standardisering og i digitalisering i helsesektoren. Vi er nødt til å ta vekk en del av de prosessene som ikke er nødvendig for enkelte helsearbeidere å gjøre for å yte en god jobb. Det er en av de tingene jeg har mye fokus på. Det tror jeg du har helt rett i, og det som er selv om alle påstår at teknologi er svaret på fremtidens utfordring, så er teknologi og utgangspunkt til endring. Og teknologi medfører en endring på hvordan vi gjør ting. Det medfører også nye roller. Det krever ny kunnskap. Og det teamet som er rundt pasienter i dag, uavhengig av sykdom, enten det er en akutt tilstand eller om det er en kronisk tilstand, så krever det at man kanskje ved teknologi skaper en del nye roller for fremtiden, og man med et tillitsbasert samfunn gir også mer ansvar for eget liv over til pasienten. Man gir ansvar til en del av de varme hendene kan flyttes utover. Den kan få andre roller. Man kan få kanskje egne pasientkoordinatorer for enkelte grupper som tar seg av alle de praktiske tingene, som gjør at de møtepunktene blir helt annerledes om 5-10 år enn de er i dag. For å komme dit så kreves det standardisering og en infrastruktur som gjør at man kan rulle ut teknologi, som gjør at man kan få lik tilgang på den teknologien, uavhengig om man bor i Alta, eller om man bor i Oslo, eller i Lindesnes. Så på den måten så vil jeg vel kanskje påstå at teknologi er den faktoren som er med på å demokratisere helsevesenet, som er med på å gi lik behandling, lik kvalitetsbehandling til alle, uavhengig av hvor man bor. Men for å få til det, så trenger vi en god ledelse for Helse-Norge. Vi trenger en ledelse som er i stand til å ta beslutninger og si at sånn settes Nordstjernen sin og si at hit skal vi med norsk helsevesen, og så jobber alle i samme retning. Kanskje i motsetning til sånn som vi ser i dag, hvor man løper litt i forskjellige retninger. Jeg ser at Jo vil kommentere. Jeg kommer til å utfordre deg, Jon, på det med teknologi og demokratisering. Og jeg kommer til å utfordre Tine også på dette med tillit som unik styrke og kraft for Norge. Ikke det at jeg uenig, jeg veldig enig med dere, men jeg tror det medaljen har også en bakside. Og hvis ikke vi følger med i timen, så kan teknologien faktisk polarisere. Og jeg tror at hvis ikke vi er veldig bevisste på hvordan vi bruker denne tilliten, så bruker vi den ikke godt nok da, eller stort nok. Så jeg har lyst til å bli litt mer konkret på det. Men Jo, du hadde reist... Ja, altså som sagt så har jeg jobbet med sykepleiere i 12-13 år nå, og har lært meg, altså etter hvert så er utviklelse et slags impuls hvor nakkehåret reiser seg når jeg hører begrepet varme hender. Fordi utfordringen er, altså det er nettopp fordi at det brukes hele tiden. Og jeg har aldri skjønt når jeg leser at det trengs 160 000 varme hender, da har jeg aldri skjønt, er det 160 000 personer de snakker om, eller er det 80 000 personer de snakker om? Jeg har aldri skjønt det. Men poenget er at det er ikke nødvendigvis varme hender vi trenger. Det er kompetanse. Helsetjenesten er i ferd med, og en digital helsetjeneste i enda større grad kommer til å kreve
både spisskompetanse og generell helsekompetanse fra alle. Så varme hender, det kan vi ta litt grann ut av ligningen. Ikke nødvendigvis helt, fordi at det er veldig viktig element i helse- og omsorgstjenester og ha holdninger tilknyttet dette med omsorg. Men det er ikke det som er det. Det er ikke det som får helsehjulet til å gå rundt i fremtidens helsetjeneste. Og så har jeg lyst til å si en ting til om du, Jon, var inne på dette med standardløsninger. Fra vår side så er det utrolig viktig at alt ikke blir standarder. Det må være rom for individuelle løsninger. Vi er veldig skeptiske til hver dement sin GPS. Det må være rom for å finne ut hva den enkelte pasient har behov for og kapasitet til å for eksempel bidra med selv. Og det må være rom for å vurdere hva den enkelte pårørende eller andre apparater rundt den enkelte pasient har å bidra med. Og teknologien skal bidra til å løse dette også. Teknologien tror jeg kan bidra til også mer individuelle løsninger, bedre individuelle løsninger. Jeg tror ikke teknologiens primære rolle er nødvendigvis å standardisere alt. Så det var kanskje ikke det du mente, men Silvia sa at vi skulle diskutere litt. Så. Ja, og det synes jeg veldig bra at du påpekte det, fordi at det var egentlig ikke det jeg mente, så det var veldig bra at du tok meg på. For det som jeg mente med en standard her, er at det er litt sånn som det blir jo sagt, det at vi snakket om middagsselskapet innledningsvis her, og det er jo det at en god vert eller en vertinne skal være akkurat som en ann, skal være rolig på overflaten, og så skal det jobbe som bare pokker under vann. Og det er litt det at når, det jeg mente med en standard, er at de løsninger som blir utviklet, følger visse standardiserte arbeidssett, som gjør at det kan skaleres opp, slik at flere kan få tilgang til det. Og hva som, om det er behov A, B eller C eller D, det løses. Men hvis behov A, B eller C eller D blir løst etter en standardisert måte under vann, så sikrer en at de pasientene som trenger det får tilgang til det, uten at det blir dyrt, vanskelig og kostbart å få det i stand. Så det var det jeg egentlig mente med standardisering. Det var det jeg håpet på. Ja. Jeg har lyst til å si jeg også, da. Når jeg bruker betegnelsen varme hender, så tror jeg det er en litt annen, altså, jeg har en litt annen forståelse av det enn hva du har der, Jo. For meg så er varme hender alle mennesker som har muligheten til å bistå en pasient i en reise, i en behandling, altså de som faktisk er der. Og det er det at man skal tilgjengeliggjøre mer tid, om det er fra en sykepleier, fra en lege, fra en psykolog, fra kommunehelsetjenesten, men mer tid til å se enkeltindividet, til å faktisk behandle pasienter, støtte folk gjennom livsfaser, fremfor å kjøfle papirer eller føre journaler i etterkant. Det er litt det jeg mente med det, for nå må jeg sette pasienten eller brukeren i sentrum da. Jon her måtte kjeppjaget meg før på dette her med varme hender, men jeg har lyst til å stå litt imot, jeg jo, for jeg synes det er jeg skjønner at det er et veldig belastet bilde og begrep, ikke sant, og at du har masse negative konnotasjoner med det. For meg så minner det meg egentlig på at i denne hybride fremtiden så er det visse ting som bare mennesker kommer til å måtte gjøre. Og jeg tror at vi har avskrevet menneskene i møte med teknologi alt for tidlig. Og det er helse og omsorg som, og velferd på en måte som jeg klarer ikke helt å skille disse her sånn samfunnsvitenskapelig. Men jeg tenker at
Det er jo det vi mennesker til for hverandre, og Gud forby at jeg ligger i en sånn helautomatisert kapsel når jeg faktisk veldig dårlig. Jeg vil ha noen der som på en måte det går an å utveksle tre ord med, eller klage litt grann til, som faktisk kanskje bryr seg om det jeg klager på. Eller. Og jeg tror at det å kombinere det med ordentlig fagkunnskap og kunnskap om bruken av disse effektiviserende teknologier, et kjempefint bilde i fremtiden. Ikke sant? Jeg vil jo altså masse, og kanskje det blir etter hvert bedre med en robotkirurg enn med en fysisk kirurg, men jeg vil fortsatt at det skal være et menneske der som vurderer, som avgjør utifra et menneskelig moralitet da, og menneskelig medmenneskelighet da. Så jeg tror at vi skal være veldig stolte av det, og det å ha fagkunnskap nok til å bruke den nye helseteknologien på en menneskelig måte, det det ingen andre enn fagutdannet helsepersonell som har. Da. Hvis jeg får lov til å svare bare ørlite grann på det, du har helt rett, og jeg modererte meg jo lite grann på dette varme hendebegrepet, fordi omsorgen og behovet for mellommenneskelig kontakt og mellommenneskelige relasjoner vil alltid være der, uansett hvilket teknologinivå man på. Min bekymring er at man på en måte bruker begrepet varme hender som en politisk brekkstang for å understreke at bare man får folk nok, så ikke dette med kompetanse så fryktelig viktig. Og jeg tror dette en balansegang, og jeg tror det viktig å på en måte nettopp påpeke denne balansegangen da. Så jeg tror i bunn og grunn vi ganske enige om behovet for å kunne ha to tanker i hodet samtidig. Jeg vil vel altså bare få en liten kommentar at jeg tror jeg helt at hvis man ikke tar noen bevisste grep rundt teknologibruk og utrulling av teknologi i Helse-Norge, så kommer vi til å gjøre de varme hendene lunkne. Da får vi lunkne hender over hele fjøla. Og utslitte og lunkne hender. Men hvis en klarer å lage det systemet som lar seg skalere, og som lar seg tas i bruk, så vil man kunne frigi mye av tiden til helsepersonell, som gjør at vi kan få varme hender og bedre kvalitet på de varme hendene der de skal brukes, og så frigjør man tid til at andre kan håndtere de oppgavene som gjør at hendene blir lunkne og utslitne. Og det en ledelseutgave big time. Det jeg hadde lyst til å på en måte provosere litt på, men det virker ikke som vi trenger noen av mine provokasjoner her for å ha en god samtale. Det gikk litt grann på, altså jeg egentlig veldig enig med deg også, Jon, på dette med standardisering og så videre, og demokratisering. Altså, teknologien kan hjelpe oss å klare å skalere ting opp, så det blir mer til flere. Men hvis vi ikke passer på, utviklingen så rask, og det så få som egentlig forstår hvor langt dette her har kommet, så kan det være en sånn lagdeling mellom de som har tilgang til det beste, altså sånn AI-drevne, genetisk informerte algoritmer og så videre, og de som ikke aner at dette mulig, og derfor ikke forventer eller krever det. Da. Så mitt spørsmål går vel egentlig på noen områder av Norge verdensledende. Dere i Sopresteria blant annet vet jeg har jobbet med sånne AI og VR-modeller av menneskelig hjerte og utrolig spennende automatiserte deler, og dere Tine har også jobbet med utrolig mye store prosessinnovasjoner og pasientjournaler og så videre. Hvordan fordeler vi denne kunnskapen bedre? For er det sånn at leger og sykepleiere skal etter hvert alle bli softwarefolk? Eller altså, hvordan får vi dette her ut til de som skal bruke det? Hvis jeg kan få kommentere litt først på det. Vi bor i et ekstremt pussig land. Vi har akkurat hatt et stortingsvalg
som har blitt et regjeringsskifte. Og det som jeg synes var mest fascinerende ved stortingsvalget i år, eller i fjor, det var jo at en protestliste i Alta fikk ett mandat på Stortinget. Og når vi bor i et land hvor en by kan, og en region kan mobilisere sånn at de kommer inn på i parlamentet, der hvor man skal bestemme hvordan utviklingen blir, da er det jo noe som både fungerer, og noe som man kan stille spørsmålstegn med. Og det var jo et i diskusjonen som foregår nå på hvem som skal bli ny sentralbanksjef, så var det jo fortsatt uvisst om hvordan pasientlisten i Alta stilte seg til det. Så det er klart at man har noen nisjeområder som gjør at i Norge så kommer man til bords. Og det gjelder ikke bare for teknologi, men det kommer også rett inn i maktens indre. Og det er klart at når en protestliste fra Alta skaper så mye engasjement av helsetilbudet i Finnmark, så er det viktig for de som bor der. Og det at vi faktisk i Norge vi er ledende på kompetanse, vi er ledende på løsninger. Vi er ikke fullt så gode på å integrere det og lansere det ut. Men hadde vi hatt en måte å lage fremtidens sykehus på, så med en teknologi i bunn, så hadde aldri Alta-listen kommet på Stortinget. Fordi at måten vi kommer til å bygge sykehus på i fremtiden, gjør at det spiller ingen rolle om du bor i Alta, på Majorstuen eller på Lindesnes for å få tilgang til helsesystemene. Mm. Og det er den realiseringen vi faktisk må ta inn over oss, at teknologien har faktisk endret spillereglene. Og så er det sånn at når vi skal legge reglene og reguleringen rundt det, så må vi ta hensyn til det. Og Erik Fosse på intervensjonssenteret på Rikshospitalet i Oslo, han har et knakende godt bilde i sine foredrag, som kanskje noen av dere har sett, hvor han har et bilde av Karl Johan med hest og kjære, og så har han et bilde av Karl Johan med biler. Og så sier han det at når vi skulle regulere biltrafikken, så kunne ikke vi bruke reglene til hest og kjære. Og det er det som helsevesenet står overfor nå. Nå er det et paradigmeskifte på teknologi, og da må vi definere reglene ut fra teknologiens regelverk, og ikke ut fra penn og papir sitt regelverk. Og det er en kjempeutfordring for helsevesenet, og det er litt synd at Erik Foss nå er på vei inn i pensjonistens tilværelse, for han er en person og en profil som vi virkelig hadde trengt i helsevesenet i årene fremover, i det skiftet som vi nå står overfor. Ja, nei, jeg støtter veldig mye av det du sier der, Jon, og jeg egentlig vil lyst til å trekke frem, for Accenture gjorde en helseundersøkelse nå i 2021, og det var jo etter man hadde levd med pandemien en stund, en veldig omfattende undersøkelse, og den trakk frem egentlig to av de tingene vi har snakket om nå, nemlig at undersøkelsen viser at folk de ønsker en helsetjeneste som lytter, som viser empati, og som tydelig forklarer sykdomsbildet og behandling. Sant? Altså, de har ikke ønsket seg å ha en data som forteller noen ting. Det er ikke en chatbot de trenger. Sant? De trenger det human touch. Men så viser det også det at folk har tror på at hvis man bruker IT rett, så kan du ta den mennesketeknologi- og organisasjonstriangel da, til nye høyder, som igjen da vil gagne pasientene. Men det er jo klart, det viser jo til at man har et tillitssamfunn der man har ingen problem, selv om man er godt voksen, har ingen problem med videokonsultasjoner, og har også faktisk veldig sånn, kanskje borderline naivt syn på det å bruke AI, som du var inne på, Sylvia. Så det er jo interessant, og som du var inne på, Sylvia, så er det noe med å bruke det på riktig måte, ikke sant, de nye teknologiene. Men en ting jeg er opptatt av der, det er jo det med å designe systemer som kan brukes av alle. Og Jon er inne på det i forhold til at man geografisk sett skal kunne brukes av alle. Men en annen ting er de som
ofte altså digitalt utenforskap. Det er flere og flere som havner utenfor det gode digitale selskapet, og det er noe man må ta hensyn til når man designer systemer, for ofte så har man en pengesekk, og så bruker man den pengesekken på å utvikle et system som gagner 86% av befolkningen, og så har du da en god del folk som havner utenfor det selskapet. Og så hvis jeg skal få lov til å bare kommentere pittelitt grann på det, for jeg er helt enig i alt det, og så er det den store digitale utfordringen og teknologiutfordringen, det er ikke det som er til nå, men det er det som kommer fra nå og de 10-15 neste årene. Fordi at fram til nå så har vår digitale verden vært via en PC-skjerm, Mac-skjerm, en mobiltelefon som har vært inngangen til vår digitale verden. De neste årene så blir vår digitale verden, inngangen til den digitale verden helt annerledes, hvor vi ser det fysiske og det digitale smelte sammen. Og det er i den sammensmeltingen mellom det digitale og det fysiske, det kommer et helt nytt mulighetsbilde. Det kommer en bøtte med utfordringer, både regulatorisk og utrulling og ledelsemessig og bla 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 bla. I det bildet der klarer vi i Norge å være først ute med å faktisk skape det bildet og få det rullet ut til alle pasienter, så tror jeg også at vi vil skape et helsevesen som krever helt andre roller, som gjør at de som vi i dag ser på som tradisjonelle helsearbeidere da, vil kunne få en mye mer fokus og tilstedeværelse til å gjøre jobben sin mye, mye bedre enn det de gjør i dag, fordi at det unødvendige arbeidet som de gjør i dag blir skallet av. Og den framtidsvisjonen for Helse-Norge synes jeg det er på tide at noen rekker opp hånden og sier at det vil vi være med på å skape. For vi er alt for reaktive i Helse-Norge i dag, hvor vi prøver å komme oss opp på nivå til dagens teknologi. La oss heller si at ja, la oss skape fremtidens Helse-Norge, og hva skal til for å gjøre det? Og at alle gode krefter jobber sammen for å nå det. Det at vi i pandemien har innført Teams til pasientvideosamtaler har egentlig ingen innovasjon. Det er bare at de har tatt i bruk noe som alltid har vært der. Så la oss skape visjon for norsk helsevesen, så har vi kompetanse, vi har kapital, og vi har interesse til å faktisk lage et helsevesen som blir så godt at kanskje AS Norge har skapt en eksportvare som vi kan ta ut i verden, og klarer vi å ta det ut i verden, så klarer vi også å være med på å demokratisere helsevesenet. Så om man da bor i Malawi eller i Oslo, så kan du potensielt få tilgang til det samme. Og da har vi som norsk stat og Norge faktisk vært med og tatt lederrollen vår i å gjøre verden et litt bedre sted å bo i forholdet. Ja. Jeg må si det er veldig interessant det du sier der, Jon. Beklager, Sylvia. Men det jeg tenker på der er å ta eierskap i all den dataen som samles inn, for allerede nå så har man jo mange internasjonale selskaper som faktisk samler helsedata om oss hver eneste dag, mens innad i Norge for eksempel så er vi redd for å samle data om oss selv. Så vi deler villig til mange internasjonale aktører, men vi har ikke en strukturert måte å og samle sånn type informasjon fra, ja, som du sier da, fra ledelsen som vi sier da. Det er jo så mye å gripe tak i her, og det er så mye grunnlag for enighet og gode prosesser. Altså, du nevnte dette med visjoner, men jeg tror det er helt sentralt at vi faktisk tør å tegne opp noen visjoner. Det er en prosess som det kommer til å kreve blod, svett og tårer, å få til noen gode visjoner for norske helsetjenesten fremover. Det er mye vi kan være enige om, et godt land å bo i og sånne ting, men hvordan vi skal komme dit, det er der
men jeg tror det et godt grundlag hvis man innleder den samtalen. Og hvis vi som du inne på Jon faktisk tar bryderiet med å rive disse siloene og tenke langt mer på tvers enn det vi gjør. Jeg har lyst til, altså det så ufattelig mye å ta opp her. Jeg har lyst til å komme inn på en ting som kanskje en banalitet, men som jeg tror også utrolig viktig. Altså dette, vi skal jo betale for dette her. Og så hadde jeg litt lyst til, jeg vet ikke om det tid til det, Silvia, men jeg hadde litt lyst til å løfte et perspektiv, eller å lufte et perspektiv. Jeg skal avbryte deg. Jo, her det jeg som har vertskap, og det liksom to ting man må vite om Silvia. Det ene at hun kan ikke klokka, og det andre at hun avbryter for mye, så bare kjør på. Det er altså, jeg vet ikke om dere kjent med William Baumols kostnadssyke. Altså William Baumol, han var en teknolog og en filosof som skrev en bok på 1960-tallet om dette med effektivisering og automatisering og digitalisering, hvor han skriver at vel i 1766 så skrev Beethoven en strykekvartett som det brukte 4 minutter på å framføre. Med den effektiviseringen som har skjedd skulle man forvente at det gikk mye fortere i dag. Men det bruker fortsatt 4 minutter. Hvorfor er det sånn? Det er et litt morsomt bilde, men poenget hans med kostnadssyketankegangen er nettopp, det er noen sektorer som er egnet for effektivisering, og det er noen sektorer som i mindre grad er egnet for effektivisering. Han stilte et spørsmål i en bok som kom i 2013, tror jeg. Technology gets cheaper whereas healthcare don't. Og det som var poenget hans var at helse- og omsorgstjenesten er en tjeneste som på en måte, i hvert fall i uoverskuelig fremtid, har noen barrierer, selskapte eller faktiske barrierer mot den effektiviseringen som vi ser i en del andre sektorer. Så er det, og nå kommer jeg til det jeg hadde lyst til å drøfte litt grann med dere, eller lufte litt grann med dere. Kjenner dere til det skrekkscenariet om at om 20 år, eller 10 år, eller 15 år, så vil 1 av 3 måtte jobbe i helse- og sosialtjenesten hvis vi ikke endrer oss dramatisk? Det kjenner dere til. Og jeg stiller, da spørsmålet, so what? Hva er problemet? Og det kan godt hende, altså jeg stiller spørsmålet, det kan godt hende at det en reell utfordring med at 1 av 3 jobber i helse- og omsorgstjenesten. Og da snakker vi i bredt, vi snakker privat og offentlig, vi snakker pårørende, frivillighetsapparat, alt dette her. Så tenker jeg, hva er egentlig problemet? Hva er det man trenger de resterende 2/3, eller mer enn 2/3 til? Når vi tenker på at i oljesektoren som genererer sinnssyke verdier, det ikke så mange som jobber der. Når vi tenker kraftverkene, er det 2000 personer som riktig nok tjener 1 million hver seg, men altså, det ikke mange mennesker som genererer de verdiene vi trenger for å leve. Bortsett fra innenfor helse- og sosialsektoren. Og så sier vi at nei, det går ikke. Det alt for mange som jobber der. Det det behov for innstramminger og kutt i antall personer. Og da tenker jeg, hvor kommer det fra? Er det et munnhell, eller er det bare, eller er det noe reelt der? Hvis jeg skal få lov til, siden du var skapfilosof, da, så kan jeg kontre med å si at ja, hva nå helse- og omsorgssektoren? Og litt det at, og det går litt på organisering. Jeg tror at hadde man utvidet scopet på den sektoren, og hadde man
incentivert personer utover den sektoren sånn som man har I dag, så ville man kunne oppleve at de kunne ha tatt av byrden for de som vi per I dag definerer innenfor den sektoren. Og da, det, der tror jeg teknologi har en viktig rolle å spille. For ser vi I alle andre bransjer, så det har blitt en floskel, jeg den første til å innrømme det, men det blir jo sagt at teknologi disrupter alle sektorer. Og jeg tror at den måten teknologi disrupter helsesektoren på, at den med på å gi pasient og pårørende og interesseorganisasjoner mer makt, som gjør at incentiveres de på en god måte, så vil de ta av litt av arbeidsmengden til de som vi tradisjonelt snakker om innenfor helse- og omsorgssektoren, som gjør at de som faktisk kommer gjennom der, kan få en bedre behandling. Mm. Så det kan være, og jeg ganske sikker på at jeg tror at skal vi virkelig lykkes med teknologi I helseverden, så må vi ikke bare tenke på teknologi, men vi må tenke på roller og hvem det som gjør hvilke jobb rundt pasienten. For til syvende og sist så det pasienten som I sentrum, og vi må skape tjenester rundt pasienten som med på at pasienten får et bedre liv, og hvem det som gjør den tjenesten rundt pasienten, det bør være underordnet. Mm. Dere, ja. jeg skal prøve nå og oppsummere, og så har dere mulighet til å legge til et viktig poeng som jeg har glemt å oppsummere hver. I utgangspunktet så hadde jeg tenkt at vi kommer I dag til å snakke litt om helsevesen og pandemi og demografiske endringer og så videre. Og så kommer vi til å fordype oss litt I hva gjør genetikk for oss, hva gjør kunstig intelligens og helsedata, og hva kan vi gjøre med infrastruktur og Internet of Things og sensorer og liksom, pasienten bor hjemme, nå skal pasienten kunne se deg og så videre. Det gikk en helt annen vei, og det dette her som så gøy med disse her middagssamtalene våre. Og hvis jeg skal på en måte lage en sånn tankereke, så hører jeg dere si at okay, på en måte så har vi egentlig en uløselig ligning for fremtidsvelferd. Det blir veldig mange av oss som blir veldig gamle, og helsetjenestene skalerer ikke I effektivitet, i kostnadskutt på en måte som altså, hvis vi skal bruke like mye penger på mange, mange flere eldre, så blir det utrolig vanskelig å løse. Men kanskje det finnes en måte å løse det på med smart bruk av teknologi og med nye systemer. Da det utrolig viktig at vi utdanner, videreutdanner de som allerede jobber I helsesektoren vår I godt verktøysbruk av de teknologi, for det bare verktøy. De erstatter ikke ett eneste menneske, de bare gjør dem til en litt annen type helsearbeider enn det de har vært tidligere. Og så det utrolig viktig å tenke systemisk på dette her, og vi trenger noen som setter I gang et sånt nasjonalt dekkende, helhetlig, modig langsiktig arbeid, og det må starte I går. Jeg helt enig, og så hvis jeg skal få lov til å komme med en avsluttende kommentar, så det en utfordring til regjeringen og politikerne våre, at I Norge vi veldig glad I reformer. Nå det faktisk på tide å sette I gang en helsereform som tar innover seg den teknologiske utviklingen og de konsekvensene teknologi har for organiseringen av helsevesenet. Det en prosess som vi må starte nå, og jeg håper at politikerne våre I stand til å se forbi gamle politiske dogmer og tradisjon, og faktisk se på de løsningene som gagner pasienten og alle innbyggerne I Norge for å skape det helsevesenet som gjør at både vi og våre barn kommer til å bli gamle og få tilgang til verdens beste helsevesen fortsatt. Mm. Skal vi ta damene sist, da?
Jeg tror jo du oppsummerte veldig bra, Sylvia. Og så hvis jeg skulle få lov til å formulere ja, 4-5 stikkord som på en måte belyser mitt hovedbudskap, da, det teknologien vil kunne hjelpe veldig godt til med å løse de utfordringene vi har. Og at det ressursmessige utfordringer, det det ingen tvil om. Vi må jobbe smartere, det det ingen tvil om. For å få til det, så må vi tenke insentiver, vi må tenke involvering, har vi snakket om. Vi må tenke kompetanseutvikling, som vi har snakket om. Og vi må tenke finansiering. Hvordan skal vi finansiere disse radikale eller mer inkrementelle innovasjonene som ligger i digitaliseringen? Også et bilde jeg har lyst til å ta med sånn avslutningsvis, det dette med hverdagsdigitalisering. Og med det så mener jeg at man kan ha for eksempel en kommune som kaller seg en innovasjonskommune, men hvor IT-sjefen bestemmer at lederen for skolehelsetjenesten har ikke behov for PC, så du får ikke PC. En sykepleier har ikke behov for en smarttelefon. Hva skal en sykepleier med en smarttelefon? Nei, det går jo ikke. Så det blir for store kostnader. Altså, hverdagsdigitalisering, det et ansvar som alle har for å faktisk ta teknologi, eksisterende teknologi i bruk. For hvis vi ikke gjør det, så kommer vi ikke dit du etterspør, Jon. Da kommer vi ikke dit hvor vi kan ta de store grepene og introdusere teknologien på en disruptiv, en radikal ny måte. Hvis alt skal foregå fra toppen, og ingenting kan foregå fra bånd. Da kommer vi ikke dit. Ja, nå må jeg bare lite innstille, og jeg helt enig med deg. Og litt av utfordringen i Norge i dag at alle tar i bruk teknologien og muligheter og devices og gadgets på sin egen måte, uten at det en styring bak det som gjør at veldig få får faktisk høste gevinsten av det. Ja. Og da det bak en ledelse og styring. Alle sykepleiere har smarttelefon. Men den privat, og alle sykepleiere kan bruke en smarttelefon, men de har ingen insentiver til å ta den i bruk i jobb. Og det er det jeg mener med hverdagsdigitalisering, altså at man tar de små grepene. Tine. Ja, nei, jeg støtter meg bak veldig mye. Det blir ikke så veldig mye debatt som sett, da. Vi jo veldig svært enige, men hvis jeg skal oppsummere det, så tenker jeg en ting vi ikke har vært inne på jo helseplattformen og hva som faktisk gjøres der. Og jeg tenker det blir jo den første piloten på akkurat det du snakker om nå. Der at man bruker devices, har håndhold til enheter og har et system som kan sørge for at du har rett informasjon til rett person til rett tid. Men en annen ting som du inne på, det er jo det som går på endringsledelse. Og jeg tror endringsledelse er enormt viktig, også ned på mellomledernivå. Altså, den du har mest tillit til i en organisasjon, det din nærmeste leder. Og hvis din nærmeste leder ikke er god på å implementere endring og støtte de ansatte gjennom endring, så vil du ikke få et så godt resultat og så mange gevinster som du kanskje hadde regnet deg frem til når du bestemte deg for å gjøre endringen. Så det er kanskje noe jeg ønsker at man skal tenke litt på da, når man ser på nye løsninger. Og da vil jeg er så ufattelig enig med deg, og da det utrolig viktig at man ikke lenger satser på at en førstelinjeleder skal ha 300 ansatte, eller 100 i median. Man må få en håndterlig stab hver enkelt leder. Absolutt. Og litt mer økonomi som vi var inne på. Jeg lurer på faktisk om, og vi har ikke snakket egentlig om bruken av data for mer velferd, og hvordan staten skal egentlig være en skatteinnkrever av dataskatt.
og så videre. Men vi har mer enn nok for flere middager her, såpass at jeg lurer på om vi faktisk skal oppgradere oss til et parti. Og vi spøkte litt. Enda et parti? Dette her vil Jon like. Men han kan smake litt sin egen medisin. Hør på meg, Jon. For da vi startet opptaket, så tullet jeg at nå starter jeg et nytt parti, og den skal hete Vi som er lei av koronanedstengninger. Men nå tenker jeg vi skal starte partiet for hybridreform. Ja, og jeg har lyst til å starte et parti som virkelig står i bresjen for å skape visjon for Helse-Norge, og det å vise vei på hvor man skal gå, vise mulighetsrommet på hva som er mulig, og bygge kompetansen for å komme dit, og lage den strukturen og infrastrukturen som gjør at flest mulig kan komme dit, at de får en god arbeidshverdag, pasientene får god behandling, og vi får en friskere befolkning som gjør at vi kan stå lenger i jobben vår for å skape bedre skatteinntekter for samfunnet, som gjør at vi kan skape velferdssamfunnet for både barn og barnebarn. Dere, det var kjempehyggelig å få prate med dere. Masse inspirasjon og masse læring. Tusen takk for praten så langt. Tusen takk. Tusen takk.